Vi starter opp. Dere har fått øving nummer 6. Mener jeg. Så dere er der i gang med litt forskjellige massebevarelse og litt Bernoulli. Nå går det litt rykter fra studasene, de sladrer, må dere være klar over. At dere gidder ikke alltid å gjøre alle disse litt større oppgavene som typisk kommer litt på slutten. Dere gjør bare de små søte oppgavene og bare de oppgavene der det faktisk var løsning fra i fjor. Det er litt suspekt og det blir jo litt ris til egen bak, men dere om det. Hopp over der hvor gjerdet er lavest. Og tryne i grusen en gang ut i juni. Så jeg vil absolutt anbefale disse her litt større oppgavene. De er temmelig sånn eksamensrelatert, kan du si da. På riktig nivå, hvor vi blander kortene litt. Støvoppgaven her er litt barsk, sånn kommer litt inn i, men det er noe med å bli kjent med disse ligningene som vi får på sånn integralform, så man ikke besvimer, bare man ser en masse integraltegn. Så ta og jobb litt med oppgavene, ikke bare gi dem opp selv om de begynner å se vanskelig ut. Pythagoras sin, den er jo en klassiker. Der er det jo snakk om tømmetid fra en beholder. Og nå regnet vi jo på en tømmetid og oppgave sist. Men det var jo en beholder som da skulle bli helt tom, som hadde rette vegger. Nå er det et glass. Så nå har jeg fått gutta i labben til å lage en sånn fin liten vinglass. Og ideen var altså at Pythagoras sa at de studentene som han hadde, de fikk vin i lunsjen. Det var tider, va? Men de var litt grådige, så det var vel noen sløve tider etter lunsj, det var jeg ut fra. I hvert fall, han designet altså en kopp som var slik at hvis du var litt for grådig, så fikk du deg en overraskelse. Da tømmer hele glasset. Alt sammen går ut på bordet. Så designet ser dere faktisk til høyre der. Så det er en innebygd hevert inne i koppen. Så den, og du kan stoppe den selvfølgelig, men det hjelper jo ikke det. Liksom. Du er kjørt, og du ser, det er ikke mye som ble tilbake her. Også. Han tømmer seg ganske effektivt. Så det er øving 6. Hvis dere vil ha oppskriften, gå inn på Vitensenteret. Bare søk på Pythagoras. Så finner dere kakeoppskriften her. Med en sølekopp. Så der kan du ta en sånn vanlig plastikkrus. Og det bør være en liten avstand i bånd der, opp til selve bunnen. Altså fra ytterveggen og opp. Jo større den avstanden er, jo mer effektiv er han. Der var det jo en hel stett. Her er det ikke så veldig mye drivkraft, men den fungerer. Så bare et sugerør og en papirkopp, så kan du lage den selv. Nå er denne øvingen også da en litt sånn dobbel oppgave. På det eksempelet som jeg regnet på tavla med tømmetid for en liter melk, da måtte vi løse en diffligning for å finne ut hvordan dybden varierte med tiden. Oppgaven her, som er litt enklere. Der har vi altså designet sideveggen slik at synkeoverflaten på toppen der er konstant. Og det gjorde de i oldtiden når de skulle lage seg klokker, svært leirkar. Så designet de sideveggen slik at overflaten sank med konstant hastighet. Det er ikke akkurat noe armbåndsur, men det fungerte. Så dere skal da finne hvordan må den sideveggen se ut. Og da blir oppgaven her faktisk mye lettere. Så det går an å løse den sånn som da jeg gjorde det, tilsvarende eksempel 5.1 i boka, men det er ikke det som er meningen altså. Ok, det var en liten pep talk, hva gjaldt øvinger. Så gjør øvingene, viktig. Vi skal ha tilbake igjen der. Vi mangler noe i kapittel 5, så det tar vi i dag. Ikke all verden, men litt i dag.
Noen spørsmål før vi begynner? Vi skal jo i gang med noen labber etter hvert, men det er enda noen uker til. Jeg tror ikke vi begynner med det før uka før påske, også da de ukene etter påske. Da blir det en labb. Vi må lære litt mer før vi tar de oppgavene. Vi skal se på det som heter trykklinjer og energilinjer. Trykklinjer, de heter HGL, Hydraulic Grade Lines, og energilinjer. Energy Grade Lines. Så de brukes faktisk på ingeniørtegninger, og dere risikerer å komme ut for folk som bruker dette her aktivt, så dere må vite hva det er. I Bernoullis ligning, når vi har han på denne formen her, P på ro, V annen halve, GZ lik 0. Hvilken dimensjon har leddene her? Det er jo en energiligning i utgangspunktet. Kinetisk energi, potensiell energi, trykkenergi skal være bevart. Summen av dem. Så det å få energi ut av det, hvis du tar potensiell energi, ok, mg ganger høyde, eller en halv mv i annen. Så den har jo da dimensjonen energi per masse, kan du si. Og den er jo selvfølgelig mulig å beholde sånn. Veldig ofte så tar vi hele ligningen og så skalerer vi den med et eller annet. Og en klassisk skalering der, delt på G over hele linja. Så divisjon med G. Da får du den som P over ro G. Pluss V i annen over 2G, pluss Z er lik 0. Nå har alle leddene fått dimensjonen meter. Det går også alldeles glimrende. Og da snakker vi faktisk her om det som på engelsk heter heads. Vi kan ikke akkurat oversette det med hoder på norsk, det blir litt tåpelig. Som denne her for eksempel, det leddet der skal nå hete pressure head på engelsk. Vi kan ikke snakke om trykkhoder på norsk, det blir for dumt. Så heads, det betyr egentlig da en, tenk deg, en energiklump, en liten drivkraft. Så vi snakker det her om trykkhøyder. Trykkhøyde. Kan du si, hvor høyt opp i meter klarer det trykket å løfte fluid med tetthet ro mot tyngdekraften? Og det leddet der, hastighetshøyde. Hvordan kan en hastighet bli en høyde? Se for deg det kinetiske energileddet, en halv mv i annen, som da skal opp til hvor høyt. Blir en høyde ut av det også. Og setten, det er jo selvfølgelig da vanlig stedshøyde, den er ikke noe å masse om. Nå står det vel ikke null der, det står konstant, gjør det ikke det? Og når vi har delt på G over hele linja, så er også den konstanten gitt i meter. Så her snakker vi total høyde. Men altså da på engelsk
Du snakker om heads. Så som sagt, ikke oversett det med hoder, det blir for dumt. Så hva skulle det der være godt for? Jo, vi tar et eksempel, så skal dere se det. Et venturimeter. Det er en måleinstrument, kan måle hvor mye som strømmer inn i et rør, uten at du går inn i røret med noen målesonder. Den er ganske fiffig. Så skal vi se, vi må gi litt plass her. Sånn, her har vi et rør. Så setter jeg på et sånt tynt manometerrør oppover der. Så kommer en innsnevring. Og så et nytt manometerrør. Og så går vi tilbake igjen. Og enda et manometerrør. Sånn. Så her nede kommer nå hovedrøret som vi er interessert i. Vi har en eller annen strømning som dundrer gjennom det. Og den er vi da interessert i å finne ut noe om. Uten nødvendigvis å måtte gå inn med noen målesonder her. Så vi lager oss en liten innsnevring. Og her kan du si, har jeg overdrevet. Det trenger ikke å være så veldig stort areal, forskjell i tversnittsareal før dette skal fungere. Så her har jeg da en symmetrilinje gjennom dette røret her nede. Ja. Venturi. Venturi heter det. Så vi skal finne ting som hvor mye er det som strømmer gjennom det røret der, for eksempel. Så hvordan skal vi finne ut av det? Finn volumstrømmen. Vi sier tettheten er konstant. Finn volumstrømmen. Stor Q, eller den store V med prikk over om du vil. Når ro er konstant. Så si det er en væske som strømmer her, så gjør vi det litt lettere. Også med tanke på disse manometerrørene jeg har satt opp, så spørs det jo nå hvordan væsken kommer til å bli presset opp i disse tynne manometerrørene. Så si han blir presset opp helt hit i det første røret. Da har vi jo en hastighet her sånn, som per nå er ukjent. Og vi har et eller annet trykk her. Det er trykket her nede nå som løfter opp væsken så høyt. Nå kan vi i hvert fall klare ved hjelp av massebevarelse å si som så, kjenner vi hastigheten i dette tversnittet? Ja, men så skal vi da klare å finne hastigheten, sånn gjennomsnittlig, i det trange tversnittet, når vi vet at tettheten er konstant. Så fra massebevarelse, så kan jeg sette opp nå følgende. Volumstrømmen gjennom systemet her, skal vi se, vi må ha noen diameter og så videre. Hvor stor er den? Stor D. Her har vi en diameter lille d. Så da vil jeg nå sette opp, ikke kilo per sekund, men direkte bare volumstrøm. Q gjennom systemet i kubikkmeter per sekund. Må da være lik hastigheten her. Kall den for V1. Ganger med tversnittsarealet. Pi fjerdedel, stor diameter i andre. Må være lik forholdene her borte. Her er en mye større hastighet, fordi der er det trangere. V2. Tversnittsarealet der blir litt mindre. Der har vi en ligning nå som kobler V1 mot V2. Fra massebevarelsen. Men vi skal finne volumstrømmen her uten å kjenne noen av dem. Så vi har en ligning med to ukjente. Vi må ha en ligning til. Da kobler vi tversnitt 1 og 2 ved hjelp av Bernoulli. Så her er tversnitt 1, tversnitt 2. Bernoulli langs en strømlinje fra 1 til 2. Og så fort vi har satt opp Bernoulli, og vi tenker den enkle, søte, fine formen,
inkompressibelt, stasjonært, friksjonsfritt, ikke noe energi til og fra. Jeg har en Z-akse som går motsatt vei av G. Alle disse forutsetningene må være oppfylt. Så hva får vi her da? Jo, da har jeg jo trykket i punkt 1. Og så skal jeg nå ta den divisjonen med G-varianten min. Rho G. Sånn. Pluss, og så har vi V1 i annen over 2G. Pluss høyden til eneren. Skal være lik forholdene ved toeren. Trykket 2. Hastighet 2. Og jeg har sett nummer 2. Røret ligger horisontalt, så Z1 er lik Z2, så den er ikke noe problem. Men så er det spørsmålet, de trykkene da, da innførte jeg jo plutselig 2 nye ukjente med en ny ligning, så det var jo helt håplig. Men P1, den kan vi jo si noe om her. Fordi her er det jo åpne manometerrør mot atmosfæren P0. Så P1, den har vi nå en viss idé om hva den kan være. P2, ja, der må vi jo finne ut her borte. Hva blir trykket her? Her går det fort. Hastigheten går opp, så går trykket ned. Så her har vi lavtrykk. Der ligger væskeoverflaten. Så den høydeforskjellen H her sånn, det er alt jeg trenger for å så finne P1 minus P2. Og hvis jeg nå hadde fortsatt her borte, da er jeg tilbake igjen til den store diameteren, tilbake igjen til hastighet V1. Da kommer jo væskeoverflaten til å gå tilbake igjen opp dit. Her sånn, fordi det ikke er friksjon med i problemet, så du taper ikke noe underveis. Hvis det hadde vært friksjon, som det jo i virkeligheten er, så må nok trykket her borte være litt større for å klare å presse fluiden gjennom. Det koster også litt å presse den gjennom et sånt lite trangt tversnitt. Så litt trykktap kommer det til å være i virkelig liv, men det trenger ikke å bli så veldig stort. Hvis innsnevringen ikke er så voldsom, så kan det gå helt greit. Så gitt nå at vi kjenner lille H, vi har målt den. Da kan jeg jo da regne ut, ok, hva blir P1 minus P2 som en delta P? Jo, den blir jo ikke noe annet enn rho G ganger den høyden lille H. Som da kommer til å resultere i hva da? Jo, setter du P1 minus P2 her, så ser du vil få noe med hastighetene på andre siden, som du da kan regne ut til å bli et eller annet med bare V1. Når du da også må bruke masse bevarelse. Så fra den der så vil du da kunne finne V1 er lik og V2 er lik uten noe alt for mye om og men. Spørsmål til den. Må vi ta hensyn til forskjellen i diameter. Du tenker ikke diameter på disse? Nei, absolutt på hovedrørene, til det starter lenger ned. Ja, sånn ja. Nei. Jeg forestiller meg, når jeg tar Bernoulli fra 1 til 2, at jeg gjør det langs senteraksen. Hvis den ligger på skrå, denne her, så får du da selvfølgelig Z1 forskjellig fra Z2. Men det har du jo kontroll på selv, det velger du selv. Så her har jeg gjort det enkelt og bare lagt røret flatt. Vi skal komme tilbake igjen til det der, hvordan se på et rørtversnitt, hvordan kan vi se på gjennomsnittsverdier der, for det er en egen liten historie der også. Men bare forestill deg, røret her er jo ganske tynt da, egentlig. Sånn, det er jo ikke akkurat noe kjemperør. Så jeg har bare overdrevet det på tegningen. Andre spørsmål? Ok, la oss nå begynne å tegne litt med farger. Her har vi Bernoulli skrevet på formen alle leddene har dimensjonen meter. Jaha.
Så det leddet der, den høyden der, hvor finner jeg igjen den? Jo, den kommer til å være den høyden. Så der har jeg en høyde som heter P1 på ro G. Mens i tversnitt 2, så er trykket blitt helt klart mindre. Hastigheten er større. Så der er han ikke større enn som så. Lyseblått var ikke lett å se for dere. P2, ro G. Og så går han tilbake igjen helt opp dit her borte. Så når jeg nå skal ha en linje som heter en HGL-linje, en trykklinje, så starter jeg her. Og så kommer han til å dette ned hit, og så kommer han til å gå opp igjen der. Så her er min HGL. Så tar du oppå den linja der, så legger du til neste høyde, hastighetshøyden. Det ene i han på 2G, hvor stor er han? Jeg må ha litt mer plass her. Skal vi se. Her er han ikke all verden så stor. Hastigheten er ganske liten. Så her er leddet V1 i annen på 2G. Mens for denne her, der er hastigheten stor. Da skal jeg høyt opp. V2 i annen på 2G. Og her tilbake, ikke så veldig stor igjen, og så videre og så videre. Hvilken høyde får vi nå? Jo, hvis vi ikke har noe tap, så vil du få en høyde som er konstant. Så der har du total energilinja. Så du kan se det fra en arbeidstegning faktisk, disse her EGL og HGL. Og hvis du hadde tapt energi her sånn, så ville han altså ikke vært horisontal, han ville vært litt grann sånn nedover i stedet for. Han hadde blitt lavere og lavere, da mister du mekanisk energi. Så det er ganske illustrative figurer. Du har gitt den her nede. Her har de brukt pitotrør, og så videre, og så videre. Men du ser hvordan systemet der er satt opp. Du mister jo total energi etter hvert som du går gjennom et rør. Selvfølgelig gjør vi det. Her har ikke jeg brydd meg om det tapet. Vi har ikke riktig lært om det ennå heller. Men det kommer. Dette er ikke noe som vi kommer til å bruke. Men som sagt, det brukes ute i industrien. Så dere risikerer å komme borti det. Spørsmål til disse. Så trikset var rett og slett, skriv Bernoulli på formen meter. Det er jo bare en omregning. Ja, vi tar med det nå. Denne Bernoullis ligning er mektig populær blant ingeniører. Ingen krøllderiverte, ingen vanlig deriverte engang, bare algebra. Så den er jo så grei å bruke. Og brukt med forsiktighet så kan den gi veldig gode estimater egentlig. Helt presis vil han sjelden være, men det er et veldig greit ingeniørverktøy, så folk elsker å bruke den der. Og vi bruker han gjerne også der han ikke burde vært brukt. Så det vi kommer til å gå i gang med nå, siste delen av kapittel 5, vi utvider Bernoulli, bruker det der han egentlig ikke var ment til å brukes. Så
Se på en transient oppgave. Svingende væskesøyle. Vi ser på et urør med konstant diameter. Og så har vi et nullnivå et eller annet sted her, hvor vi da har fylt væske opp i det urøret. Så gir vi det et lite utslag, og så ser vi hva som skjer. Noe sånt som det der, for eksempel. Så her har du nå væske. Og så er det et åpent urør mot atmosfæren, P0. Her har vi en eller annen konstant ro. Vi har noen utslag da. Her har jeg gått ned en høyde X1. Så har jeg en annen høyde X2 der borte. Og hvis det var samme diameter, ja, så bør jo de to høydene der være like store. Da. Ellers er det jo noe mystisk. Så vi kan jo her gjøre det litt enkelt. Vi lager oss, eller ser for oss en X-akse, som egentlig ligger langs med senteraksen i dette urøret. Så selv om man da skifter retning 180 grader, så bryr vi oss ikke om det. Vi legger en X-akse der, gjennom hele senteret i røret, bare for å gjøre det enkelt. Så vi kan si at X1 er da lik X2 lik X. Det vil si den ene er negativ, den andre er positiv. Det må vi passe litt på. Hva er det vi skal finne? Jo, hvordan kommer den væskesøylen der til å oppføre seg nå i fremtiden? Jeg vil vite den der. Hva er posisjonen der til en overflate som funksjon av tiden? Den er jeg på jakt etter. Ja vel. Vi må ha noen hastigheter her da. Hvis overflaten her nå for eksempel er på vei nedover, positiv retning, da heter den hastigheten V1. Han her borte kan den da hete V2. Og som sagt, en X-akse, så jukser vi det til, så sier vi bare at X1 er lik X2 er lik X. V1 er lik V2 er lik V. Ferdig med den. Du trengte hatt massebevarelsen. Og hastighet, den er jo som den alltid har vært, endringen av x med hensyn på tid. Så der begynner vi å nærme oss en eller annen liten differensialligning med. Men så kommer vi nå med vår frekke Bernoulli-ligning. Ta Bernoulli nå fra overflaten til overflaten. Altså her, tversnitt 1, bort til tversnitt 2. Hvordan kan vi gjøre det? Vel, vi må gå langs en strømlinje, det er greit nok. Vi har noen høydeforskjeller, det har vi vel kontroll på for så vidt, med tyngdekraften rettet nedover. Sånn. Mens det her er helt tydelig en situasjon hvor tiden ikke bare kan sies å være uinteressant. Ting varierer med tiden. Jeg er nødt til å velge meg en ikke stasjonær utgave av Bernoulli. Og når vi utledde Bernoulli, så sa vi jo ganske tidlig det her er stasjonært. Dermed fikk vi et sånt integrale av, hvis dere husker det, differensialet av V i annen halve, som da gjorde at vi fikk det V i andre leddet. Det vi sa var lik null, det var det integrale her. Egentlig et linjeintegral fra 1 til 2, av den tidsderiverte av hastigheten. Ds, bare en liten linjebit når du går fra 1 til 2. Det leddet hoppet vi over. Resten av ligningen, litt mer sånn generell form, så det slik ut. B på ro. Da hadde vi heller ikke helt bestemt oss, skulle det være inkompressibelt, kompressibelt. Og
hastighetsleddet, det var ikke noe problem. Så her vil det nå bli V2 i annen minus V1 i annen delt på 2. Og også tyngdekraften her, heller ikke noe problem. Z2 minus Z1. Sånn, da har vi liksom alle leddene på samme side. Så, ok, her er det jo væske da, så trykkleddet vårt er jo ikke noe problem. Vi så eksempel på det forrige gang med kompressibel strømning, adiabatisk og så videre. Her, bare P over O, ikke noe problem. Hva med det leddet? Den er jo litt mer plagsom. Men her sånn, i dette eksempelet, hva får vi? Hastigheten min, den varierer jo ikke med noe annet enn tid. Fordi hele væskestrengen her, den har samme hastighet i denne x-retningen min, altså langs med røret der. Så jeg kan her skrive dvdt som vanlige deriverte. Det er jo det samme som dobbeltderivert av x som jeg skal finne. Så det der skulle ikke være noe problem. Og den der er konstant uavhengig av hvor du er hen med x-posisjonen. Så dette linjeintegralet her, det kan jeg jo skrive om da fullstendig. Slik at det står dobbeltderivert av x med hensyn på tid. Og så kommer det her integrale av, og så bare ds. Integrale av et differensial, det er fine greier. Det eneste jeg trenger å vite da, det er jo rett og slett lengden av hele denne væskestrengen. Og den er L lang. Det er lengden av min væskestreng, så det der blir ikke noe annet enn det der. Hva med trykket? Ja, det er jo ikke noe å bry seg om, fordi jeg har P0 på begge sider. Det er ikke trykket som driver noe som helst her. Så trykket faller. Men hastigheten da? Ja, den faller jo den også. Det er samme hastighet i hver ende. Så det er ikke noe bidrag derfra heller. Eneste bidrag jeg får, det kommer til å bli to slike x-er. Så skal vi se, den er negativ, og du skal ha pluss den og minus den. Så her blir det pluss 2G x er lik 0, hvis jeg husker riktig. Og her har du jo nå en andreordens diff-ligning med x som er ukjent. Den kan dere løse. Ikke for det, du vil vel normalt skrive den der på formen, skal vi se, x dobbeltderivert pluss 2g over l x er lik 0. Sånn vil vel matematikerne gjøre det bedre. Du har den x'en dobbeltderivert for seg selv. Så har du en faktor her, 2g over l. Den kommer til å si noe om frekvensen på løsningen. Fordi det her er jo ikke noe annet enn en differensialligning som da beskriver en harmonisk svingning. Hva blir løsningen sånn generelt? Du får en x av t som vil ha en amplitude a ganger med cosinus til en omega t pluss en ny konstant sinus til omega t. A og B kan du bestemme utifra initialbetingelsene. Når T var lik 0, så var A og B lik hva da? Og så videre. Omegaen, den er frekvensen i bevegelsen, kommer til å være kvadratrot av 2G over L. Det vil du se hvis du setter inn der sånn. Så der får du en fin harmonisk svingning. Det ser du faktisk når det er ordentlig stiv kuling og storm ute, og du kikker ned i toalettet,
Så ser du overflaten i toalettet, står ikke stille. Får et skikkelig vindkast på hele huset ditt. Får du litt høyere trykk inn i huset, så vil du se væskeoverflaten bli presset ned. Og da begynner den å svinge. Står han der og svinger. Der kan du sjekke det med, ok, hvor lang er den, den væskesøylen der nede i toalettet? Det er jo ikke lange greiene. 20 cm, skal vi gjette på noe sånt. Så da har du 0,2 der. Så blir det, hva blir det? 10 delt på 0,1, det skulle bli 100, roten av den er lik 10. Så en svingetid på 10 sekunder, noe sånt. Bare prøv å se. Spørsmål til den der. Så det var en utvidelse av Bernoulli. Det er ikke så ofte du får bruk for han, men mulig. Du må altså ta med deg et ikke-stasjonært ledd for å ta høyde for tidsvariasjoner. Det glemte vi, eller rettere sagt, det ga vi blaffen i med den tømmetid-eksempelet. Der sa vi at tidsvariasjonen var så liten at den leddet der var neglisjerbart. Det var faktisk ingen løgn i det eksempelet. Så den var grei nok. Men det går an å ta det med. Det kan jo bli grisete regning på det. Så akkurat eksempelet her, veldig enkelt, da går det greit. Andre utvidelser. Og ja da, vi har mange av dem. Og de vi skal i gang med å finne. Det gjør vi via kapittel 5.5. Utleder Bernoulli på nytt egentlig ved hjelp av termodynamikk. Og kapittel 5.6. Så kapittel 5.5 og 5.6, energiligning, er pensum, men skrekkelig kjedelig. Så jeg kommer ikke til å ta med mye derfra. Vi skal se bittelitt på det. Noen småting må vi plukke med oss. Men vi trenger ikke å gjøre det. Det er en masse arbeid, og du kommer bare tilbake til det vi hadde fra før allikevel. Så den er ikke så veldig givende, vil jeg si. Så der er det samme som å kikke på en utvidet Bernoulli. Så, men vi vil ikke ha problemer med en ligning her, og så begynne å legge til og trekke fra noe ekstra ledd. Hvis noen tilfører energi, så legger vi det til. Hvis noen trekker fra energi, så trekker vi det fra. Det er ikke verre enn det, altså. Men litt grann må vi kikke på det, som sagt. Vi starter med W, som da er for work, arbeid, som da har dimensjon. Skrives i joule. Og når du vil ha et stykke arbeid, så kan du jo fra mekanikken ta kraft ganger et stykke vei. Eller du kan ta et moment. Og så ser du, bruker du det momentet og dreier et eller annet tungt, en eller annen vinkel, hva brukte vi der? Vinkel phi. Da vil du få et stykke arbeid. Det vi vil ha er effekt, si en stor krøll P eller noe sånt. Power. Og effekt, den blir nå lik arbeid per tidsenhet, så der dukker en prikk over disse W-ene. Og dimensjonen der heter da watt. For å finne de i mekanikken, ja, da blir det kraft ganger vei per tid, som blir hastighet. Rotasjon, du har moment ganger med en vinkel per tid, som er en vinkelhastighet, som er det samme som en
et turtall. Vinkelhastighet omega. Vi har sett det der tidligere også, men vi kan ta det med. Effekt. Fra pumper, turbiner, egentlig uansett, så kan du, bare for å være sikker på dimensjonene, gå tilbake til mekanikken og tenke da kraft gange hastighet og så videre. Det går helt fint. Og du bare bytter ut kraften der sånn med et trykk ganger med et areal, så har du en kraft. Og ganger du det der nå med en liten hastighet, så har du noe i effekt, noe i watt. Og areal ganger hastighet, det er jo samme som en volumstrøm. Så dette her kan du skrive som trykk ganget med volumstrøm, V med prikk over, eller om du vil bruke den store Q-en. Den er litt farlig i det kapitlet her, fordi i termodynamikken så bruker de jo stor Q for varme. Mens jeg har brukt stor Q som volumstrøm, så pass på de to. Pass på de to kyrene der. Men hvis du hadde trykk ganger volumstrøm, så ville du altså få en effekt, en dimensjon på uttrykket gitt i watt. Og det er vi veldig, veldig ofte interessert i når du begynner å blande inn pumper og turbiner og andre maskiner inn i strømningen din. Så hvis vi nå tar Bernoulli, standard Bernoulli. I Bernoulli så har vi ledd av typen P del på ro. I hvert fall den første utgaven av Bernoulli som vi lærte. Der har vi den type ledd. Nå vil jeg ha noe annet her. Hva må jeg gange den Bernoullien der med for å få alle leddene med dimensjonen watt? Vil ha alle ledd i watt. Da tar vi vår Bernoulli. P over O, V i annen halve, GZ, og så ganger vi med hva da? Hva er det vi må gange med? Ja, jeg må i hvert fall gange med en ro, så er den borte. Og så må jeg gange med en volumstrøm. Det med prikk over. Men det der er jo ikke noe annet enn det samme som massestrømmen. Kilo per sekund. Så det her vil vi skrive som en M med prikk over. Massestrøm. Så det der er en viktig lærdom. Hvis du tar Bernoulli på den første formen vi lærte, og ganger hele ligningen med en massestrøm, så har alle leddene dimensjonen watt. Ikke at det er så spennende for de tre leddene der, men vi kommer til å nå få en del ekstra ledd som dukker opp, hvor vi er interessert i, ok, hvor mange watt er denne pumpa på, og så videre, og så videre. Spørsmål så langt? Der tar vi pause.